Hallo, das gehört zu mir, bist du nicht? Geh bei Filmi, hallo, jetzt willkommen zu Pagit, Alex Putiers Kanal, das gehört als Big Challenge. Jeg må gå skiftige. Dette var Alex Potter sin isbøtte utfordring. Please gå inn på å gjøre dette. Fortell dine venner om meg. Gå inn på Brygge Lokland med Bokfølge og McKeyvås film på Kachester og mange flere YouTuberer på YouTube da. Helst gå inn på meg på kanal og gå på kanal og så sånn der.